Den drøm jeg hadde grått var blitt full av sand da han kalte meg og sa: Hør nå, min venn, hvis du vil tro på meg, så vil jeg gi deg en kilde av levende vann som veller fram. Jeg snublet i egen kraft og ble full av tvil. Jeg sa: Herre, hvordan skal dette gå til? Jeg er et dusselkar som av støv er blitt til. Kan fortjene deg og sette andre fri. Kraft fra det høye, du skal få kraft fra det høye når den hellige ånd kommer over deg. Kraft fra det høye, du skal få kraft fra det høye når den hellige ånd kommer over deg. Han sa: I denne kraft skal du gå ut og proklamere at jeg lever i dag. Si til en og hver at jeg har makt til å frelse den som påkaller mitt hellige navn. Da vi rykkes opp i sky, vil du være med, må du bli født på ny. Du kan få kraft fra det høye, du kan få kraft fra det høye når den hellige ånd kommer over deg. Yes! Kraft fra det høye, du kan få kraft fra det høye når den hellige ånd kommer over deg. Hvorfor skal vi ha denne kamp? Er det bare for at vi skal føle oss vel? Denne kampen får du for å forkynne Guds ord til alle folkeslag som bor her på jord. Og disse tegn skal følge dem som tror. I mitt navn skal de kaste ut demoner. De skal tale i tunger. De skal legge hendene på de syke, og når de gjør det, så skal de bli friske. Kraft fra det høye, du skal få kraft fra det høye når den hellige ånd kommer over deg. Ja, det skal du få. Kraft fra det høye, du skal få kraft fra det høye når den hellige ånd kommer over deg. Kraft fra det høye, du skal få kraft fra det høye når den hellige ånd kommer over deg.